Banan? Ja, jeg og Ylva kastet bananer på hverandre. Ja. Altså, når hun gikk, så bytte jeg bananen i scenen. Han bare... Altså, her var en banan som var åpen, ikke sant? Og det var en liten klad og hang seg på en krok. Jeg kastet bananen, så hang seg fast på kroken på den, vet du. Det er sagt seg, ikke sant? En kvisert Martha. Og jeg bare... Den henger der, og så bør det åpne. Ikke film! Den henger der! Nei, ikke film!